Hei hei, og velkommen tilbake skal dere være. Må bare si takk til alle som har abonnert meg etter sist spesialen. Som jeg lovet. Tusen takk. Fortsett å like, abonner, del. Men, i så fall, nå. Jeg var en tur på besøk hos Norge Chili. Da fikk jeg med meg en liten pose med masse snadder. Og jeg var så heldig å få meg noen pakker av Dogs of Pain. Så da må vi teste det. Kjør rett på. Prøve å smake bare pølsa først, tenker jeg, for å se hvordan den er. Det som er fint med Norge Chili er at de kjører lokale råvarer. Det er egen drukka chili de bruker, som jeg fikk vite. Og så er det lokalt kjøtt. Så det er knall. Kortreis, pølse, det er godt. Da tester vi i hvert fall. Får vi sette den. Ja. Det blir spennende. Se chilien inne her. Om en gang så kjente jeg, der kom chilien. Hører i bakgrunnen her, samboeren puster dypt. Det var god smak. Og der kommer jeg. Det er i dag. Og i dag Carolina Reaper og Scorpion og sånn i pølsa. Og habanero, tror jeg. Fikk huske feil. Du, man kjenner den. Jeg kjenner det godt i panna. Allerede. Dette var snadder. Det som er fint, det er ikke bare sterkt. Du kjenner at det er en fin rund smaken. Jeg beklager at jeg driver og klør ut overalt her, men... du ser chili nå, vet du. Det er så ærlig. Jeg håper vi kan, hvis jeg klarer, å få ut meg. Det er ikke noe bra nok lyse. Der. Masse fin chili inne her. Det er veldig god, fin smak på. Samtidig som han sier. Og det liker vi. Og det var godt. Men, jeg må bare ta en kjapp slurk. Man kan ikke spise pølse uten han å tilbehør til. Så jeg kjører bra. Kjører da en liten pølse i fint brød. Jeg skal mest mulig av smaken av pølsa. Vanlig ketchup og sennep. Vanligvis så pleier jeg å kjøre chili ketchup og sterk sennep, men det skal man ikke trenge her. Så da prøver vi med full pakke. Nå glemte jeg å ta meg papir. Her kommer ruder. Dette var snadder. Jeg skjønner godt i panna, ja. Bra jobba. Dette var heite saker. Skikkelig hot dogs. Ja, jeg kommer til å få høre den senere. Bra jobba, dette her var godt altså. Det her anbefales på det sterkeste, det var god. Nå var det jo limited edition. Jeg vet ikke hvor mange som er igjen. Om jeg fikk med siste eller ikke, det vet jeg ikke. Husker ikke. Men har du mulighet, så få tak i. Sats på den. Hoho! Hva sterk! Dere skal slippe å se på meg spise resten. Ha en mye kveld. Ha det. A few minutes later.
en liten update, et par minutter etterpå. Woho, hold han sparker. Dette her var skikkelig saker, altså. Åh, se om det var veldig god smaken. Kjenner du? Stikker jo hele tunga, og sånn. Den der, det her er noe helt annet enn sånne butikkbekjøpte pølser. Her er chiliklausende pølser også, er ingenting. Det her gir deg en real i bakhjøet, og så i panna. Veldig godt, veldig sterkt. Åh.